Fort må bli mye større, mye mørkere, og alt din skyld. Feiler det deg? Jeg må bestemme over deg, Vegard! Fordi det jeg som passer på deg! Jeg har ikke noe lyst, men jeg må det! Du kan ikke bygge her! Nei, ok, drit i det da! Begynn å grin da! Men da jeg kom til fortet, så sto det i chatten sånn, det mørke fortet. Og så sto det, der venner blir fiender. Jeg synes vi alle skal dra inn i det mørke fortet sammen. Vi raider det! Hjelp meg da! Hvis du hadde vært glad i mammaen din, så hadde du ikke sagt til deg at du ikke vil bo sammen med meg!